Ser ut. Ja, takk og lov. Det skulle godt nok holde innholden sang denne sangen. Det var i slutten av 50-årene jeg var sammen med han og andre da i disse møtene som den amerikanske forkynneren Håvard Andersen hadde. Og jeg husker når Kåre sang sangen, så gråt han. Han gråt, han var grepet. Ja. Men Gud har gitt ham denne sangen, og det er en av de som er virkelig født i ånden. Halleluja. Så er vi samlet her i dag, og dere som er kommet her i kveld i møtelokalet, og dere som er koblet til gjennom internett og Facebook, jeg gratulerer til alle for det at du har en ordentlig sult, og at du vet hvor du kan finne mat. Jeg husker fra den tiden hvor folk kom til møtene, hvor det var brann og glød og vekkelse, og det er det vi aldri glemmer, og det vi alltid savner hvis det ikke er det, men vi kjenner det er noe allikevel på gang igjen. En lengsel, en økt lengsel når folk kommer til møte. Jeg husker om da de kom til møtene rett fra jobb, hvor de kom uten å dusje og uten å forberede seg sånn på vanlig måte. De hadde med seg møteklær, og de skiftet bak bilen, eller hva skal jeg si, de skiftet i en eller annen kiosk som var underveis på en bensinstasjon eller noe, og så tok de litt pølse og brød, eller med seg noen nissepakke som de hadde med hjemme hånda ut den, og litt termos med kaffen, og kom til møtene. Det husker jeg veldig godt, hvordan de hadde en lengsel. De bytta vakter, fikk det alltid til å passe, de fikk noen til å se etter ungen, og det er merkelig også når de legger seg til rette når du har en hunger. Så hjelper henne å få det til å ligge på plass. Og hvordan barna fikk en respekt selvsagt for foreldre som satte alt til side for å komme med barna. Det er ikke noen stor respekt for foreldre som ikke gidder å komme på møte for det litt av fluefilser i lufta. Det er ikke sånn at det skaper noen respekt hos noen. Og sånn er det den gang, og sånn er det også i dag. Vi satser å få komme på møte, gjør vi ikke det? Og det er derfor vi er her i dag. Takk. Jeg husker da jeg i 1975 var på Jamaica og hadde møte, og det er en by som heter Montego Bay, og jeg var på toget, så da møtte langt inn på fjellet der, på en avsides menighet mellom Kingston og Montego Bay. Og det var mange fattige mennesker som skulle av sted, vet du, de skulle av sted, men penger til billett hadde de jo selvsagt ikke. Så de visste hvordan de skulle ordne det, toget tøffet en sted opp gjennom bakkene, og de løp ved siden og hoppet opp på fjellet, og så hoppet de ombord på taket på toget. Og så i god tid før de kom til neste stasjon, så hoppet de av igjen, så konduktøren skulle ikke ta dem. Og så var det videre på den måten. Men de satset i hvert fall alt på å komme til det de skulle på. Om det hadde penger eller ikke, så kom de, takk og lov, pris. Ja, sånn er det når man lever i vekkelse. Et Åge synger jeg sine sanger, hurtigtog til himmelen går, nu det klart til avgang står. Han sier det her at ingen sovevogn det er. Og derfor er det sikkert det er ikke noen sovevogn. Sånn er det. Så vil jeg takke hjertelig for at dere har brakt et offer til meg her. Takk skal dere ha alle sammen. Du vet, i Nehemia sier det 8. kapittel, veldig kjent vers, så sier han, gleden i Herren er deres styrke. Men det han sier da, de var kommet sammen, de var så glade og festet, fordi de hadde begynt å bygge opp igjen et tempel som var revet ned og ødelagt. Nå var de full gang med å restaurere det. Og så var de så begeistret for dette her, at Guds verk reiste seg. Så sier han, styrken i dette arbeidet, det er gleden i Gud. Så sa han, nå skal dere gi gaver til de som ingenting har. Nå skal dere ta, og så gi fader i gaver. De gjorde det, og det står, de ga gaver fordi de bygde huset, og de ga gaver fordi de forstod det som ble prekt for dem. Og jeg håper du forstår det som jeg skal prekke i kveld, slik at du kan glede deg over det. Halleluja. Priset av Jesus. Jeg er glad for ungdommer som er her som kan bibelspråket. Man kan si man kan norsk, og man kan ditt, og man kan engelsk og fransk, og man kan så mange språk, og man lærer i skolen. Men det er som den norske ungdommen i dag, de kan jo ikke bibelspråk. De vet jo ikke hva sann det betyr. De kan ikke synge en sang som Jesus til en søte forening og smake. Og ikke vet de noe menighet, og ikke vet de noe. Sånn, det blir liksom et språk i Bibelen som blir fremmed, det kaniske språk for sin. Og derfor er det vanskelig å forstå skriftsteder, og siterer man dem. De kan så bare her dette dataspråket, og dette popspråket, og dette som finnes på TV-pop-programmet. Men du er her i kveld som forstår det bibelske språket. Vi skal lese ifra Jobbs bok. Halve verden, holdt jeg på å si, kanskje nesten hele verden, sitter jo nå hjemme
Og jeg skrek i skrek og gru for dette forferdelige viruset, som dette koronaviruset, som du ikke kan se engang, som er livsfarlig. Det har visst vært, nå er det visst ett virus i Sverige, og da er jo klart at hele Norge må jo skjelle for det. Det er en satans taktikk til å skremme vann og vett av folk på. Vet du, jeg tenkte på når jeg leste for noen år siden om i Sydamerika. Det var en epidemi à la svartedauden i Norge. Folk døde som fluer. Og det var så smittsom, den sykdommen, at bare de å behandle de bare syke. De måtte se ut som de skulle til månen og Mars, polstres inne, for det var livsfarlig å være i nærheten av syke mennesker. Så sier Gud til en, jeg tror han heter Witt, han var fra England, så sier han til han at du skal reise ut dit. Og han reiste ut dit og gikk inn og var i hus og hjemme og stelte med folk og bar for dem og ledde mennesker til Gud og pleie mennesker uten noen beskyttelse. Jeg husker jeg leser i denne boka om tro. Da er det at de lurte på hva i verden er det som gjør at han kan operere sånn. Så skulle de liksom prøve hva er det for noe. Så tok de på et laboratorium og la under mikroskopet, så tok de spyttet fra en nylig avdød. Det var jo så det vrimlet av krydde av disse bakteriene. Og så tok de, og så la det på hans arm, sånn de la det på handen hans. Og så undersøkte hva som skjedde. Og med en gang de kom på handen hans, så stuppet alle bakteriene stein over. Amen. Jeg må si at når Jesus gikk omkring her, så ble ikke han smittet av deres sykdom. Det var de som ble smittet av hans helse. Vi må bringe med oss noe som bringer Guds helse med. Nå skal vi lese fra Jobbs bok, denne merkelige boken, som er så full av åndelige hemmeligheter og skatter. Og jeg skal bare lese der fra det sjette kapittelet, og i det sjette verset. Jobbs bok. Der står det sjette syvende. Der står, hvem vil ete det som ingen smak er i, uten salt? Eller er det smak i eggehvite? Det byr meg imot å røre ved det. Det er for meg som utskjemt mat. Så er det Jobb, han stiller dette merkelige spørsmålet, som er lett å forstå på en måte. Han stiller det til en av sine uvennlige venner, som er kommet her for å preke. De var svikefulle trøstere, de kom for å trøste ham, men det som de oppnådde var det stikk motsatte. De visste ikke å ordlegge seg med guddommelige ord, og har du ikke noen guddommelige ord å bringe, så ikke prøve å bringe trøst inn i sånne situasjoner som sånn et menneske befinner seg. I stedet for hele oljesåret, så helte de eddik, og det svidde bare enda mer. Og her finner vi at han har tålmodig, uten å avbryte, så har han hørt på Elifas tale. Og så konkluderer han at de ordene som du har sagt, det er bare stein til byrden. Det var nok velmente, men det er nesten, og de var feilplasserte. De var ikke satt inn i en sånn en situasjon at de kunne bringe noe legedom til denne mannen som var så syk over det hele. Det var som om du skulle komme til en syk en, og hadde hørt en av dine venner er syk, dødssyk. Så kommer du med en flaske hostesaft, og så er det ikke det han trenger, han har vondt i ryggen. Sånn er det her, at de kommer med noen medisiner, de kommer med noen, som overhovedet ikke hjelper noen ting. Det var nok velmente, men de var intetsigende og tomme, og de var smakløse, som han sier her. Og de var helt totalt uspiselige. Han sier han vemmes ved det. Det er den prekena som de folka holder på med til han, sier han, den forkynnelsen der kommer, den bare vemmer med, det velter seg magen med på sånne møter som de som der holder. Så det er det som Jobb sier her, og Jobb forteller dem at han skriker ikke uten grunn. Han sier her i det 4. og 5. verset, så sier han at en allmektig piler sitter i meg og hjemme og drikker giften. Guds redsler stiller opp mot det. Skriker vel et villøsel midt i det grønne gresset, eller brøler en okse foran sitt fore. Han sier, når jeg skriker, så er det fordi at ingen av dere som burde bringe den kosten som jeg trenger, bringer det til meg. Så er det ikke bare dette jeg preker å få det for å gi en liten leksjon i hva de levde på, hvilken måte de har nært seg i det gamle testamentet, men det er et åndelig bilde i det selvsagt. For Jobb, han var ingen hypokonder.
som satt der og innbilte seg at han var syk. Hvis noen var syk, så var det i hvert fall han. Det er mange hypokondere på det naturlige området. Du har sikkert møtt mange av dem som stiller sin egen diagnose, og alltid så feiler de noe som de absolutt ikke feiler. Men det er jo en ting, men det verre er det med de åndelige hypokondrene, som også alltid feiler noe, piper og tuter og ringer, og som forteller hvor syke de er, så de ikke kan komme på møte eller noe som helst. Jeg har mange sånne hypokondere, forteller åndelige, religiøse hypokondere, som er akkurat som spedbarn, vet du, som skriker, ikke fordi det er noe vondt, men for mamma må komme og ta meg opp. Og sånn er det også disse barna i menigheten. De skriker og piper og bærer seg, for de må at noen skal hente dem og løfte dem og tøste dem, så det er bare i grunn et skrik om å bli dullet her med. Men sånn var det alldeles ikke med jobben når vi leser her, for han led både fysisk og psykisk, og åndelig også når vi leser hele boka, så led han en uavlatelig sorg. Men han var syk, mann var syk, han sier han var syk over det hele. Det eneste som var frisk på han, var tannkjøttet. Det er litt av en... Det er litt av en diagnose. Det er litt av en sykdom han lider her. Alt, sier han, uten tannkjøttet, uten skinn rundt henne. Det var det som var frisk. Og det var det som redde han i denne situasjonen. At han hadde noe intakt som kunne smake. Og derfor så sier han, denne kosten deres, jeg har såpass mye igjen, selv om jeg er syk fra hud til beina, så har jeg såpass mye igjen, at det er skiller mellom det som går an å ete og det som ikke går an å ete. Og det er sånn i den situasjonen som vi lever, den tid vi lever i, hvor det er så mye sorg og nød, og mange som gremmer seg over den verden vi lever i, og som er urolig for alt dette, og som lurer på hvordan skal det gå, og som føler seg ille tilpasset i menigheter og sånt omkring, så er det i hvert fall en ting som er sikkert, at du må bevare smakssansen. Her ser vi at denne mannen som vi møter her, han har vært til stede i begravelsen. Han har forrettet begravelsen for 10 barn. Og alle sammen døde i en smell. Hvordan ville du føle deg hvis du mistet et barn som? Eller 2 barn som døde samme dag? Eller 3 barn døde samme dag? Men her er det altså 7 sønner og 3 døtre som i en smell dør. Så han kommer her fra kirkegård og begravelse, og har ikke bare det, men han har mistet en milliardformue. Mannen var styrt steinrig. Han har mistet en enorm formue, og han har mer enn 11.500 dyr. Jeg snupper det ut. I en smell. Så de ligger kadaver, ligger rundt overalt, og råttene og stinker. Hva gjør vi det? Det er stjåler, skal jeg ikke gå inn på det. Du kan tenke, i Norge så ser du på TV, hvis det er grisefjøs på Hedmarken, brenner ned og 50 griser, så er de over hele, det er på nyhetssending overalt. Her er det altså 11.500 dyr som dør i en smell. Og her sitter jobbet midt i opp alt dette, og så er det at denne høyt respekterte åndshøvdingen, under denne lidelsen så får han besøk av forskjellige typer mennesker. Og er du i nød, så ikke renn med at du får besøk av bare de Gud sender. Du kommer også til å få besøk av folk som vil legge seg inn til bur. Folk som har en god mening om hvordan du skal komme deg. Og nå tenker jeg ikke bare på de fysiske sykdommene og leger og mennesker som har god greie på medisinsk behandling, men nå tenker jeg på det åndelige. Så er det fullt av religiøse leger i dag som vil foreskrive deg og fortelle deg hva du bør og ikke bør gjøre. Og her er det vi møter denne helt igjennom syke mannen, som er likevel så totalt oppegående på et område i livet, at han eter ikke hva som helst. Det er min lille advarsel i kveld. Ikke spis hva som helst. Men behold smaksansen. Han sier der i Jobb 16, kapittel 10, så sier han her, de, altså mine fiender, de spilet opp sin munn imot meg, de hånte, og de slo mine kinder. Han påstår det, en åndshøvding som hadde vært den fremste, den øverste, den mektigste mannen som var i de områdene på den tiden, før Mosebøkene ble skrevet. Så finner du denne åndshøvdingen. Så sier han at de slo seg sammen imot meg, de slo meg på kinnbenet. Så sier han i det 19. kapittel og 18. vers, endo barn forvakta meg når jeg vil reise meg. Han prøver i all sin skrøbelighet. Han er så syk at han kan ikke stå på sine ben. Når han prøver allikevel å reise seg, så står barn rundt og forvakter ham og sender hånsord imot ham. Det skal noe til å være det. Så sier han, de taler imot meg, alle mine nærmeste, de vennene mine, de avskyr meg, og de elsker, de har vendt seg imot meg.
Han sier i 3. kapittel 1. vers, nu ler de av meg, de som er yngre enn meg. Så er spørsmålet, hvordan kan man få ord til å møte seg i mennesker? Men når vi må være sjelsørger, vi må være mennesker som er til hjelp for hverandre. Vi må være mennesker som er til hjelp for hverandre. Vi hørte her til å begynne om tilgivelse. Og når Jesus taler til dem og sier 7 ganger om dagen, om en bror synder 7 ganger på en dag imot deg, og holder på med det 7 ganger 49, altså alt dette her, så når disiplene spør, hører den talen, så sier de, øk vår tro. Vi vil jo si, øk vår tro på helbredelse, øk vår tro på nådegaver, øk vår tro, det er jo det meningen, øk vår tro på mirakler, det er ikke det de sier, øk vår tro på, på tilgivelse. Og det kanskje vi trenger det på en spesiell måte, å få en økt tro på tilgivelse. Nå må vi også være klar over, jeg skal ikke komme inn på det, men nå må vi også være klar over at når de sier hvis ikke du tilgir, så tilgir ikke jeg, så er nok det i største grad tilskrevet i Gamle Testamentets tankegang, for Jesus talte inn i det Gamle Testamentet, hvor det var øye for øye og tann for tann. I det Nye Testamentet, som jeg bare sier det med all ydmykhet, at jeg tror at Guds nåde overgår min nåde. Så om ikke jeg har nåde nok til å tilgi noen, så har Gud en større nåde enn meg. For det er ikke sikkert at hvis jeg tilgir, hvis jeg betaler prisen for å tilgi, så må jeg legge noe til din nåde, for din nåde alene kan ikke tilgi, men jeg må produsere noe selv i tillegg til din nåde. Det er jo ikke sånn det mener. Men her er det at disse tre kloke, kjærlige vennene, de avtaler et sykebesøk hos sin venn. Et sånn et kondolansebesøk, sjelesorg og seminærer, skal jeg si, så er det at de alle sammen ble stumme. Denne prøvelsen, denne nøden, den gjorde 4 oppegående menn stumme. Jobb var stum, og de 3 vennene var stumme. Så er det etter 7 dagers tenking, så er det Jobb som innleder møtet. Men der i det andre kapittelet, 11-13 verset, da må jeg bare lese det. Der står da Jobbs 3 venner fikk høre om all den ulykke som var kommet over ham, kom de fra hver sitt hjemsted, Elifas fra Teman, Bilder fra Sua, Sofa fra Anama, og når du kommer i det 2-3 kapittel, så kommer også en litt yngre fyr inn, som heter Elihu. Så avtalte de med hverandre å gå til ham, for å vise ham medynk og trøste ham, men da de så opp et stykke ifra, kjente de han ikke. Han var så nedbrutt, fysisk, psykisk. Hele mannen hadde skiftet totalt utseende av bare lidelse. Det er ikke lett å vite hva du skal si til sånn et menneske. De kjente han ikke, og de brast i gråt og sønderiv sine kapper og kastet støv opp imot himmelen, ned over sine hoder. 7 dager. 7 dager, det er sørgetiden i Gamle Testamentet. Det er død, det er sørgetiden når noen er død. Det var 7 dager. Det var sørgetiden i det Gamle Testamentet. Og her er det at de sitter hos ham i 7 dager og 7 netter. Og ingen talte et ord til ham, for de så hans pine var såre stor. Her sitter de altså i, hvor lang tid er det de i? Det er 168 timer. Har du noen gang kunnet sitte i et sykebesøk en time uten å si et ord til en syke? Der satt 3 lærde menn i 168 timer uten å si et kløver. De sa vi bare ventet på han skulle kante, så de slapp å si noe. Han var helt fullstendig inn i døden. Det er en veldig penibel, veldig merkverdig situasjon som vi finner her. Så kan vi stille selv og spørre. Vi lever i en tid hvor du og meg var forberedt på å møte menneskelig nød. Man tenker ikke bare på fysisk nødsykdommer, men i åndelig nød og i forbindelse med de ting. Denne mannen, han kunne ikke bli møtt med disse tomme ordene. Han hadde ekteskapsproblemer. Kjernen hadde snudd ryggen til han, og hadde liksom bare ønsket han skulle kante, og ferdig med det hele, så si Gud farvel og død, jeg er ferdig med det. Si Gud farvel. Det var det han fikk av kona si. Og så var det altså de økonomiske krisene, og så var han venneløs. Og så, som vi forstår her, så følte han seg gudsforlatt. Det leser når vi leser, følte han seg gudsforlatt. Hele livet var blitt så meningsløst, at når han begynner først der, å si noe, så forbanner han det da han ble født. Han sier, det er ingen mening med livet mitt lenger. Hele meningen med livet er pulverisert. Jeg forbanner den dagen jeg ble født, om den kunne være med en svart
En svarte lapp i kalenderen. Her ser den dagen, om den kunne minnes hvert år som den store svarte dagen. Jeg ser ikke han forbannet sin mor, men han ser om hun ikke hadde født, om han hadde dødd i mors liv, om han hadde blitt abortert, om han hadde ditt, om han hadde... Så er alt bedre enn at jeg sitter her. Det er et menneske i dette nød. Ja. Men selv om han følte seg gudsforlatt, så følte han seg i hvert fall ikke forlatt av djevelen. Men la meg si det sånn. La ikke djevelen under nøden ta ifra deg smakssansen. Nei. Det er min lille hilse til deg. La ikke djevelen ta ifra deg smakssansen, så du sluker alt rått og råttent som de kommer. Og at du er i sånn en stor nød, at du har mistet bedømmelsen over hva du skal ta inn i din ånd og ikke. Ja. En hel masse mennesker da fyller denne søndagen, kirker og bedhus og menigheter, de fyller dem. Hvorfor fyller dem? Fordi de har mistet smaksansen. De har ikke peiling på hva du skal spise i en kritisk situasjon. Det er sånn som det. Så tross alle anklagene så hadde altså ikke Jobb mistet smaksansen, og han åt ikke hva som helst. Jeg husker en predikant som var veldig radikal, jeg likte veldig godt å være sammen med han og høre han. Jeg skal ikke si navnet siden det går ut på alle kanter. Men han kom opp i mange uheldige ting, og han falt i forskjellige ting, og det ene med det andre, så de fleste slo ryggen til ham, og han havna liksom ut på kjøret, og var der inne i Oslo, og var sammen med de alkisene og alt sammen. Det var han. Men inni han, var det noe som ikke jævlen kunne ta fra. Ja, han tog fra absolutt alt av ære og tjeneste og tilhørighet til menighet og brorsamfunnet. Det ble tatt fra, det klarte jævlen, men der inne, der bevarte han en smaksans. Så på et stort møte i en av de frie menighetene der inne i Oslo, hvor det var stevne, så dukker han plutselig opp. Og da er det en som kommer med tungebudskap, og så er det en av predikantene på plattformen som kommer med en tydning. Og så roper denne mannen ned fra benkeradene, den tydningen er ikke fra Gud. Og enhver som hadde noe med Gud å gjøre, visste at det var sant. Så selv om han var helt ute på bånden av dunken, så hadde han ikke mistet sansen for hva som er fra Gud og hva som ikke er fra Gud. Og det er en veldig fin ting. Pris det her. Sånn er det at vi må bevare smaksansen, og så er det at han sier der i det 6. kapittel 3. vers, er det urett på min tunge, eller skulle min gane ikke merke hva som er vondt? Han sa det er vondt overalt, men inne i min gane så har jeg bevart evnen til å kunne skjelne hva som er godt og hva som ikke er godt. Han sier der i det 12. kapittel 11. vers, så sier han, må ikke øre prøve ord, liksom ganen smaker mat. Han sier villgjesse, sier han her i det 5. verset, og oksen skriker på grunn av fôrmangel. Jeg har ingenting å gjøre. Og det var slik som deres forkynnelse var når disse tre teologene kom til Jobb. De hadde ingenting som han kunne sette tenn i. De hadde ingenting som hånd over hodet ville ta inn, som han merket det et så å si her. Ingenting av det. De bare var til irritasjon. Smakløs og motbydelig. Så han hadde mistet smaken på alt. Ingenting smaket. Vi leser mange steder om de i Bibelen satt her, og så på denne salme 107, vers 18. Der er det mennesker som beskrives i forskjellige faser hvor de kommer i nød. Og så står det om en av disse grupperne, tre grupper som er omnet, så sier han, de som er i den gruppa, deres sjel vemmes ved alle mat. De kom nær til dødsens porter. Da ropte de til Herren i sin nød, av deres trengsler frelste han dem. Han sendte sitt ord og helbredet dem, og reddet dem fra deres grav. Og det var det som Jobb sa. Jobb sa det å vente på å bli reddet fra sin grave, men han ventet ikke på teologiske meninger, han ventet ikke på amatører som kom der og sa det de trodde, men han ventet på et sosie herrum. Så han sendte sitt ord, og reddet dem fra deres grave. Det var ordet som var reddet. Så han spør disse teologene, hvordan kan dere forvente at jeg skal spise denne eggehvite forkynnelsen som dere kommer med denne møten, i dette møtet. Nå er den ene predikanten på det ene møtet, og den andre der, tre predikanter veksler om å preke i denne kampanjen, og han sier, alt det dere serverer i disse møtene er eggehvite forkynnelse, og det er det som du kan stille i, som annonser i avisen i dag, i de fleste religiøse forsamlinger, og hvem som skal forkynne, han forkynner eggehvite. De forkynner eggehvite uten noe som helst smak. Det som Jobb sier egentlig, at dere serverer eggehvite, for dere har fjernet plommer.
Det er å fjerne plomma i egget, og så serverer det det som ikke er smak i. Så er det plomma som livet er i. Det er som ser det fundamentet for livet i et egg. De har det fjernet, og så serverer det det som absolutt ikke er noe næring i og noe liv i. Det sentrale, det serverer det ikke. Så var Jobbs kritikk selvsagt sarkastisk. Du bør ikke miste gnisten og gnellen i det du sier, for du blir syk. Men han det han sa var berettiget. Han sier at det er det som lyder til oss her da, vi må ha salt i forkynnelsen, ellers så mister folk smake på ordet. Han sier, jeg har notert med et ord for Kolossens 4:6, deres tale være krydret med salt. Krydret med salt. Så talen må være som en spekepølse, talen må være krydret med salt. For saltet har noe i seg at den virker bevarende. Slik at når du hører en tale krydret med salt, så glemmer du ikke den når du går ut døra. Den er så krydret med salt at den blir bevart og holder seg, og den har en preserveringsevne i seg. Slik at mennesker kan huske etter 10 år, 20 år, 30 år, så det, mange har kommet til meg, og jeg sier ikke at jeg er den store predikanten, men mange har kommet til meg. Jeg husker jeg stod ut forbi i Stockholm og snakket ved en anledning for mange år siden, og det var mange av de store predikantene, blant annet Ulf Ekman, og en predikant som stod der, han sa til Ulf Ekman, jeg vet ikke om du kjenner Torkel Terkelsen, så sa han, det er vel 20-25 år siden han talte, det er et sted som jeg var pastor i Pinsebevegelsen, og han sa, han talte en uke i alle kveldene, den uka, og søndag formiddag og søndag kveld i tillegg, så sier han at jeg husker hver eneste tale, og jeg kunne gjengi hver eneste tale. Ja, ja, ok. Men det er noe av det som vi må ha i våre møter, i vår forkynnelse, at det er noe som er krydret, det er noe som er holdbart, det er noe som huskes. Så dere vet selv, ellers taler dere krydret med salt, så dere vet hvordan dere bør svare det. Jesus sier at dere er jordens salt. Han sier ikke at dere er jordens sukker, men han sier at dere er jordens salt. Dere er jordens salt. Forkynnelsen må smake, og det var det som ble sunget å være enn en gang jeg synger vil om Golgata. Det er det som du må dreie seg om, det er at Jesus må inn i forkynnelsen. Det er Jesus som krydrer all forkynnelsen. Det er når han kommer inn i forkynnelsen at ting blir krydret. Når det er sånn at det er han, det er ordet, det er Jesus som er ordet. Ikke dette var Esaias ord, Jeremias ord, det var Paulus ord, men det er Jesu ord. Hvis man ikke får frem Jesus og hans åpenbarelseskraft i det, hans det store bildet, hele Bibelen tegner et bilde av Jesus. Og hvis man ikke får frem det i det eneste ting, så mister det sin åpenbaringskraft. Forkynnelsen, den må ha åpenbaringssaltet i seg. Det må ikke av forkynnelsen lukte. Sånne hermetikkbokser. Og plast. Det må ikke lukte. Det må heller ikke ha forkynnelsen lukte gamle leksikon. Det må ikke være slik at det som holder det gående, det er godkjent konserveringsmidler som EU har godkjent. Eller noe sånt. Det er ikke det kan være offentlig godkjent konserveringsmidler. Det må være direkte inspirert, og det må være fest. Sånn som mannen fra himmelen. Hvor lenge varte mannen? Den varte en dag. Bortsett fra den for sabbaten, så var det 2 dager. Eller så varte den en dag av gangen. Den kom til riktig derfor. Han sier i Markus 9, vers 49, for enhver skal saltes med ild, og ethvert offer skal saltes med salt. Jeg husker fra ungdomstiden, hør det. Jeg husker godt fra ungdomstiden. Jeg visste. Jeg vil si det var som Gud. Til Guds nåde og Guds hjelp, at Gud lærte meg tidlig en åndelig smaksans. Jeg visste hvor det ble servert fersk mat, og reiste i timesvis for å få tag i det. Når jeg visste den forkynnerne der, og den tiden var det også Samuelsen, og det var andre sånne vittner som var der ute og servert noen ferske. Det var ikke bare repetisjoner, men det var noen ferske ting. Det var ikke bare noe som var lært i en bibelskole. Det var ikke bare noe som var innstudert. Men det var noe som kom spontant. Og som Gud hadde lagt ned i hjertet. Jeg husker godt den tiden. Det var illustrasjoner i forkynnelsen med et bildespråk. Som gjorde at det brant seg inn i det. For det var ikke bare ordet. Men ordet var illustrert.
Det var krydret når disse predikantene og vittnene, når de vittnet inn i møtene, så var det de vittnet om et ord fra Bibelen, det var krydret med personlige opplevelser. At dette ordet er så levende for meg, for jeg opplevde det sånn og sånn selv. Jeg selv opplevde det. Du husker den gamle historien, og det er sikkert sant også, at det var en predikant som lånte Bibelen av en gammel kjerring oppe i Telemarken, og under noen av disse skriftstedene spredt rundt omkring, så stod det P.E. Og han spørte, hva betyr P.E.? Så sier den gamle damer, så sier hun, det betyr prøvet og erfaret. Ja, amen. Så det er liksom at det skriftstedet, kan si, at det er krydret for deg gjennom erfaring Gud har tillatt deg. Og gå gjennom dem. Så det er noe som er personlig pris det her. Ja da. Det var slik når døperen Johannes prekte, så prekte han ikke om noe som en gang skulle komme, eller noen gang som hadde vært det. Men han prekte fra Jesajas 40, så sier han, hele Jesajas 40, det dreier seg om meg. Det er i dag dette skriftstedet ble oppfylt. Og det er da det ble spennende da, det er da folk reiste fra alle bygder og steder rundt omkring, for å høre på denne merkverdige spagetti. Det er predikanten som var så tynn at han så ut som en siv som sveia i vinden. Du ble ikke tjukk av gresset på hvile hånden, vet du. Han var langt vekk fra gatekjøkkenet og langt vekk fra servering og søstermisjonen med hva skal jeg si, søsterkage. Han var langt vekk fra alle sånne ting, så han var sånn som han var. Og folk gikk dagvis for å høre ham. Det er det som trekker folk. Det du kjenner, det er noe som dere er, det er noe som gir næring til ånd og sjel. Og det var det han. Vet du, da Jesus stod frem i synagogen i Nazaret, så leste han fra Esaias 61, og så sier han, Herrens Israels Guds ånd er over meg. Den er over meg. Den er over meg. Fordi han har salvet meg. Han har salvet meg til å forkynne. Et godt budskap for de sa på det. Han har sendt meg. Til å forbinde den som er sønderbrutert, til å utrope et frihet for de fangne, løslatelse for de bundne, til å utrope et nådens år fra Herren. Det var sikkert lest, de sier, dette kapitlet var sikkert lest, både innledning og utledning i mange møter i synagogen, og nå står han og leser det på en helt ny måte. Det var ingen av de andre som leste det som sa, Herren så det over meg, for han har salvet meg. I dag er dette skriftstedet oppfylt, i dag er salvelslovet, i dag har han sendt meg, i dag utroper jeg frihet, løslatelse, utroper frihet for de bundne, løslatelse for de fangne. Det er det som krydrer. Det er når i dag krydrer kommer inn. Når det er noe som er festet og som er for i dag, kommer nytt. Mange hadde lest ord uten salvelse, men nå er det at det er i dag. Alt folket, de løp etter døveren Johannes, og alt folket løp etter Jesus. De var lei av fariseerne og de skriftlærdes egen vitforkynnelse. Det er noe med denne mannen, sa de, som gjør at vi må høre han. Har han en annen bibel enn de andre? Er det ikke de samme 39 bøkene i det gamle testamentet han holder på med han også? Da han rullet opp i skriften og fant frem og leste, er det ikke de samme 39 bøkene han har som de skriftene er der? Jo, visst er det det. Men han har et krydder. Han har et krydder i forkynnelsen. Som gjør at de løper beina av seg. Det var tomt i de andre kirkene, tomt i de andre menighetshusene og synagogene. Og de skal alle sammen ha sted og så lytte til Jesus. Amen. Ja, Peter og de vil ikke på noen andre møter. De sier, vi gidder ikke gå på noen andre møter. Hvilke andre menighetshus skulle vi, hvilke andre møter noen som skulle vi lokke oss? Hvem skulle vi gå til, sier Peter? Du har det evige livet så. Du har denne salte i forkynnelsen som skaper appetitt og som gir ordet slik en smak. At vi har lyst på det. Halleluja. Så er det at, jeg husker for eksempel da A.C. Gabrielsen, husker du A.C. Gabrielsen? Ja. Gamle A.C. Gabrielsen, han var til og med på Eskeland. Jeg husker A.C. Gabrielsen da han talte om tro. Ja. Han skrev jo denne boka om han da ble skrevet adgang kun for troende. Han ville ikke ha besøk, han var så syk at han lå helt inn i døden. Han kunne så vidt løfte øyelokka, og der lå han, han ville ikke ha besøk av noen predikanter, for de kom inn og fortalte han, ja, Gud legger sykene på, og Gud er sikkert gjort det for å prøve det, Gud. Altså, så han skrev et stort skilt, han fikk noen som ser et svært skilt på soveromsdøra og sier, adgang kun for troende, det er boka som han skrev, adgang kun for troende.
Jeg vil kun ha de på besøk som har salt i det. Jeg vil ikke ha noen andre teoretikere som vet alt om helbredelse, og har lest alt om helbredelse, men som overhovedet ikke har noe smak over det, noe som gir smak og tone når de forkynner det. Sånn var det. Jeg husker Reinsenus, og han var en stor profet, og jeg hadde faktisk gleden av å være sammen med han i møter, og Reinsenus og Torkel Terkelsen taler. Jeg var sammen med han i mange møter og forkynte ordet. Han er en av de største, hva du skal si, profetene som har vært innom pinsebevegelsen. Han var en av pionerene. Han var en av de som hadde dristighet nok da de grunnla pinsemenigheten Tabernakel i Bergen. Det er jo fjernt ifra det de driver med pinse i pinsesystemet i Bergen i dag. Fjernt ifra det. Men da han kom til Bergen, og det ble jo politi, og de ble arrestert, og det var alt mulig, vet du. Så er det at han døpte de første 70, som da dannet grunnlaget for Tabernakel i Bergen. Og så er det at de sa, Barat kom opp det. Barat kom opp det. Og Barat utløste, det var fullt på brandstadion. Han skulle tale om dåp, han skulle tale om Bibels dåp. Og det var fullt på brandstadion da Barat talte om det og utløfte en belønning på, var det 20.000 kroner den gangen, det var som en halv million i dag. I 1915, 16 og 17, er det til det var utløftet dem som kunne vise ett ord ifra Bibelen som pekte på barndom. Ja. Og fortsatt hadde dyttet i presten som sa, vi sier det. Så du så rett ned i bakken. Og Reinsenus, som hadde døpte de 70, han stod frem på gata der med full politi etter syn, vet du, når de holdt disse møtene, for det var jo livsfarlige møter. De hadde noe i forkynnelse som de andre ikke hadde, og Reinsenus han abeterte i Bergenstidene at i 18 skal jeg hogge huet av barnedåpen med ordets sverd, og det skal bli umulig for noen prester å sette på plass igjen. Ja. Sånn finner du ikke i pinsevennens møter noen så lenge. Men de hadde det saltet som gjorde at folk kom, og folk tok imot, og det ble et annet bibelske menigheter i seg. Jeg husker når Reinsenus talte om forsoningen, det var noe underbart. Og når Alf Kasper, eller en av mine venner som oppmuntrer meg, og sier, Torkel, jeg aldri slipper den forkynnelse Gud har gitt deg, uansett hva de prøver å få deg ut av det, så hold fast ved det. Gud har gitt deg en åpenbaring i ordet, hold fast ved den, uansett om de liker det eller ikke. Og Alf Kasper talte om nåde og loven, og at dette her, så var det noe som var krydret med salt. Når Heggelund, for eksempel, Christian Heggelund, når han talte om helliggjørelse, ja, du vet, hvert eneste menneske kjente at du sto inne i dusjen, og du sto i speilet. Du måtte ransage deg selv. Det var krydra. Det var ikke helliggjørelse, ta ikke snak, ikke rør, ikke må, ikke dø. Det var ikke det. Men det var en helliggjørelse som hadde saltet med seg. Som førte til at du fikk lyst til å ha et nærmere møte med Jesus. Da Erling Strøm for eksempel talte om og skrev boka Vår ferdige Guds hus, han visste, når han talte om det, så var det å si at ungdommer den gangen, og da var det strengt, da var det ikke hvem som helst som bare vippet opp på plattformen, men når han forkynte om Vår ferdige Guds hus, hvordan vi skal til oss, kle oss, oppføre oss for å være i meg i den levende Guds menighet som er sannhets støtte grunnvoll, da skal jeg si at da lytter man med ørene som svære antenner, for da var det skrydret med salt. Ja, visst. Det var det som gjorde det. Når Allan, for eksempel, A.A. Allan, talte om troens tristhet, og han talte en tale som, jeg sier jo det etter før, han talte om den en tale som heter God is a killer. Gud er en drapsmann. Ingen glemte jo det. Er Gud en drapsmann? Ja, Allan sa det, at Gud har tatt livet langt flere enn noen av de store drapsmennene og drapsfolkene som har vært i verden, Hitler og Mussolini og Stalin. Gud har tatt livet av langt flere. Han tok livet av millioner, han tok livet av alle egypterne og drukna dem røde, han tok livet av alle Sodoma og sendte atombomber fra himmelen og tok livet av dem, og så regnet han opp det ene til denne 100.000 og 100.000 som Herren tok livet av. Ja, ja. Folk satt der, vet du, med håret rett opp. Det rimet på ryggraden, forstår du? Det var mennesker som kunne tale om noe. Jeg husker det, for eksempel, Oral Roberts han talte om den fjerde mannen i Lund, og de som hadde hørt på Oral Roberts. Den talen, vet du, mange ganger Oral Roberts holdt den. Han holdt den 418 ganger, tror jeg. Den samme talen rundt omkring gjennom mange år. Og hver gang, så var det samme salte der. Ja. Og folket kom og søkte Gud. Ja. Det er noe merkelig når man har salt i forkynnelsen. Det er noe helt annet enn når man ikke har det. Halleluja.
Jeg husker det Åge Samuelsen demonstrerte. Han hadde en egen flanellograf, ikke på noen tavle bak seg på plattformen, men han hadde en slags flanellograf, så du var til stede. Du var til stede og så du for dine egne øyne, for det var en levendegjøring av stoffet. Priset er her. Jeg husker veldig godt i Arendal i Musikkens huset, der Mansika, Henry Mansika, talte om bruden og skjøken. Du var til stede i brudekammeret med Jesus og hans brude. I neste øyeblikket så var du til stede i horehuset i Vatikanet, og han malte det, så du så hele horeriet i det ene øyeblikket, og så så du bruden og Jesus menighet i det andre. Ja. Tale så krydret. Krydret med salt, slik at du kunne forstå det, og ta imot det, pris til Herren. Det var noen originaler, vet du. Det er ikke sånn original lenger. Alle originalene får jo tabletter på Salmos Eiden. Det var jo mer eller mindre ansett av NAV. Vet jo du som er ansett av NAV her, at det er original. Og så, ja, det er sånn det var. Det er ikke noe sånn lenger. Men husker du, jeg tenker på Steinar Drage. Du kjente jo familien til Steinar Drage. Steinar Drage er en skikkelig radikal forkynner. Og han, det skjedde så mye gjennom hans forkynnelse, for han hadde sånn en både åpenbaring i ordet, og sånn en måte å legge det frem på. At folk strømmet til møtene, så mange av de store lederne ble jo misunnelige på ham. For de strømmet til hans møter, så de måtte jo kvitte seg med ham. Men da leide han lokaler, jeg husker i Oslo, han leide lokalet mitt i Oslo, jeg tror det var Lærinnelagets hus, for jeg var selv med å preke i Lærinnelagets hus. Det var et fritt lokal som du kunne leie. Tok 200-300 mennesker, og så, det var ikke så mange mennesker på møte, men da var han der. Og noen av hans trotilhengere, noen gamle kjæringer med hatter og rull i nakken, de var jo der og satt der og legnet opp på første benkradene. Og Steinar Drage, han dramatiserte evangeliet, skal jeg si. Han talte om da Lazarus ble lagt inn i graven. Han talte om da Lazarus døde, vet du. Først var det når han døde. Og la det frem, og de satt der, og han kunne legge det frem, vet du, så du faktisk var til stede i det øyeblikk han døde. Og Steinar Drage gikk baglengs rett i plattform. Da var han Lazarus som lå der. Han leia ikke på et øyelokk og en lillefinger. Og det var jo greit nok. Hvis du gjør det et halvt minutt, men når du ligger der i fem minutter. Så begynte de gamle kjæringene å reise seg og se på hverandre. De må på seg, er fyren stein, er han død, han også? Og da han etter minutt, etter minutt, etter minutt. Hvorfor begynte han å lure på, må vi ringe etter noe? Ja, ja. Så spretter han opp som fullføniks av askehaugen. Som troller ut esker, så kommer og han har spretten til tusen, jumper opp på beina og skriker, Lazarus, kom ut! Rullene retter seg ut. Ja, jeg skal si det. Det var sånne som hadde... Det at Kristus må komme frem i forkynnelsen. Det er livet som er Kristus må komme frem i forkynnelsen. Det er det som er her med, som jeg tenker på med saltet. Golgata må frem. Enn en gang jeg synger Vil om Golgata, og så sang vi denne sangen her. La meg få høre det, Atto. La meg få høre det, Atto. At han for min skyld er død. Pris til Herren. Du vet hva jeg siterte før, men Spurgeon, den store predikanthøvdingen, Charles Spurgeon, han preker jo for disse store forsamlingene i Metropolitan Pulpit i London. Han er jo enorme forsamlinger. Men han sa at uansett hvilken tekst jeg får å tale om den er fra Mosebøkene, Dommernes bok, klagesangene, eller hvor jeg henter den, så tar jeg teksten med meg, og så løper jeg til Golgata med teksten, og så står jeg på Golgata av Degon. Forstår du? Det var det som Paulus sa, at jeg vil ikke vite noe iblant dere. Jeg må ikke ha en tale som ikke krydrer med Jesus Kristus. Amen. Det er det det dreier seg om. Jeg vil ikke vite noe iblant dere uten Jesus Kristus og han korsfestet. Han korsfestet på Golgata. Jeg tror ikke det var det Paulus bare tenkte på. Men han tenkte på han som er korsfestet før verdens grunnlag. Han som åpenbaringen forteller om, han som døde og ble korsfestet før verdens grunnlag. Han som utvalgte et folk, og det er det Paulus skriver om. Paulus skriver mer om Kristus og hans fullmakte verke og utvelgelse før verdens grunnlag. Det er veldig lite Paulus skriver om Golgata. Men han skriver om den evige utvelgelse som førte Jesus til det fysiske Golgata. Og det er det som var frem i forkynnelsen.
Vi må ha en tale som er kjemisk fri for religiøsitet. De dør og sovner folka. Det må være krydret med salt. Det må komme fra hjertet. Det må være sånn at enhver skal si, alle mine kilder er det. Hver eneste ting det er hentet ut fra salvesen i kildene. Opplever det. At den har opplevd det selv. Paulus sier at jeg trodde, derfor talte jeg. Så tror vi også, derfor taler vi også. Ja. Troen kommer av forkynnelsen, men den som forkynner må jo først ha troen før han kan gi det til noen andre. Derfor sier han at forkynnelsen må være av tro til tro. Hvis det ikke forkynnelsen av tro, så skaper den aldri til tro. Det er en tro som du må ha, som du overfører av tro til tro. Amen. Som skrevet er den rettferdige tro som lever. Hvilken tro lever han? Han lever av den tro som kommer av en forkynnelse som har tro. Troen kommer av forkynnelsen. Troen kommer ikke av døde eggehvite prekener. Døde eggehvite prester, pastor, det kommer ikke av det. Det kommer av en tro som er levende. Som er levende, priset her, som skaper appetitt. Peter sa, når vi vittner oss alt, så vittner om det vi har sett og hørt. Vi må være øyne til det. Ja da, du kan godt lese selvsagt, så kan du stå, nå skal vi holde foredrag her i landet i Grennhuset, og så skal vi lese en beretning, en rørende beretning, og som Nansen har skrevet da han gikk over Grønlands innlandsis. Og den som står og leser det har ikke engang vært ut på ski i sitt liv. Det er noe annet, for eksempel, Børge Austland, han heter, de som just kom over polkalotten der, vet du, og hele den lange strabøse ferden som ble dekket så veldig mye i TV-nyhetene. Det er noe helt annet når de kan holde et foredrag og si, jeg var der selv. Jeg gikk der selv. Jeg vet hva jeg snakker om, for jeg har vært midt oppe i det. Og det er det Peter sier, vi vitner om det som vi har sett og hørt. Ja da, man kan hverken låne tro eller låne salt. Det er noe som man må få av Herren. Salvoljen, han sier, den kommer fra hodet som øyeblåsfresten og renner ned. Kan ikke stå på siden av øyeblåsfresten og få salvelse. Du må være direkte tilknyttet hodet for å få den salvelse. Det er hans hode som må dirigere det som du skal si, pris deg Jesus. For den hellige ånd, den skaper som han sier til sin disiple, vet du, ikke under prek, nå har jeg undervis. Nå har dere satt her og hørt på i bibeltimer og seminarer i 3,5 år, og de siste dagene så har jeg vært med dere etter jeg stod opp fra de døde, og så videre. Men ikke gå ut med å fortelle om at vi så en slags spøkelsespredikant som stod der, som var stått opp fra de døde og gikk gjennom låste dører og kom inn på talerstolen. Ikke vil du fortelle om det, ikke lave noen ting om det. Det er ikke det som skal til. Han sier, gå opp. Og bli i Jerusalem til dere har blitt. Til dere har fått saltet. Gå til dere har fått ikledd kraften fra det høye. Hvis dere ikke har den i forkynnelsen, så nytter det ikke å reise rundt og fortelle bibelhistorien. Det gjorde skolelæreren vår også, særlig heller. Han fortalte bibelhistorien, og grei nok det. Men det er noe helt annet. Og så opplevde bli i Jerusalem. Ja, vi opplever det sånn iblant oss, gjør vi ikke det? At læren om en Gud, det er et krydder. Læren om den ene Gud, det er et krydder. Læren om treenighet, det er ikke hvite. Mens læren om en Gud, det skaper det salte som gjør at hele Bibelen faller som hodet. Forkynnelsen av dåpen i Jesu navn, det er et salt, det er et krydder. Som skaper en forståelse. Hvis vi begynner å snakke om å bli døpt til 3 stykker, ja, ok, ja vel, vi får jo gjøre det. Men ble den hellige ånd noen gang begravt? Nei. Faderen som er ånd, klarte jo å få begravt han. En ånd kan vi ikke så lett begraves. Jeg tror vi begraves i navnet på han, som gikk i gang. Så ikke. Da får du plutselig det saltet som gjør at forkynnelse av dåp blir så noenlunde spiselig. Det blir spiselig. Halleluja. For det er slik at en del ting som Gud har sagt, som Gud har skapt alle sammen. Gud har skapt hvert eneste ord i skriften. Han har skapt eggeviten, har han ikke det? Og så har han skapt saltet. Men han har skapt de to tingene for at de skal samarbeide. Det er to ting som du må ha oversikt, du må ha og visjon over begge deler for å få noe greier på det. Ja, og jeg skulle gjøre at dere har bare åpenbarelse av eggevite og ingen åpenbarelse av salt. Derfor så er møtene sånn som de er når dere kommer opp veken, så blir de bare sånn som de er. Så det er en del sannheter som alltid må kombineres med andre ting. Og det er det som vi har. Vi kan for eksempel tale om tukt. Det er ikke noe galt å tale om tukt.
Det er ikke noe galt å svinge svøpe, men tukten i seg selv kan ikke stå alene. Det er ikke som det står, den må alltid forkynnes hånd i hånd, men at den opplærer deg. Det er for tukten syr at du tåler lidelse. Det står at tukten gjør du får del i hans hellighet. Hvis det ikke er det saltet vil si, så er du smakelig. Tukt i seg selv er jo helt usmakelig. Men når du får det sammen med at den bringer deg inn i et forhold, når han kommer med kniven, når gartneren kommer med kniven, og svinger kniven, og ser her skal det skjæres, og her skal det kuttes. Får ikke mye folk i møten av det, men hvis han tar saltet, så gir det smak og mening, at det er at jeg beskjærer for at det skal være mer frukt. For at du skal bli mer fruktbringende. Da skjønner du at disse to tingene, de henger sammen som hånd i hanske. Prøvelser. Prøvelser er ikke noe å prate om, men du prater om prøvelser, krydre ordet salt. At vi gleder oss i prøvelser, for at vi hans herlighet som bevare skal fryttes med Gud. Altså når det ene kommer sammen med det andre, så blir det litt mening i det. Ja da. Dere har salvelse, sier Johannes av den hellige ånd, og vet alt. Det er et veldig rart ord. Men det han egentlig sier, det er at i denne meningen så prater vi ikke om noe som vi har lært uten gjennom salvelsen. Han sier, dere har salvelse, han hellige, og vet alt. Altså alt det dere vet kommer på grunn av deres tilknytning til salvelsen. Og sånn er det med all vår forkynnelse. De må være knyttet til saltet, salvelsen som er i det. Hvorfor løp de etter Jesus? Jo, for han hadde en myndighet, en autoritet, som var som salt. Som ga smak. De løp etter. Han sier, han er ikke som de skriftlærde. De holder sine eggehvite møter, eggehvite bibeltimer, eggehvites sangere som synger på eggehvite plattformer. De har det der. Men så når han kommer, så taler han annerledes. Han taler som en som har myndighet, og ikke som de skriftlærde. Ja, derfor så sto kirkene tomme rundt omkring når han var på ferde. Amen. For han hadde det som de andre manglet, og det er det vi må ha. Ja. Peter kan, skal du få kjøpe en dåp på pinsedag? Nei, må vel det. Nei, du må ikke det. Du må ikke få kjøpe en dåp. Du må jo ikke få kjøpe en dåp, Peter, hvis du ikke vet betingelse for dåp. Det er omvendt. Ja, visst. Det er to ting som er nødt til å gå som hånd i hanske. Omvend dere, og en hver av deres røpe. Ja. Du kan bare dukke det under. Nei, du må også åpenbarelse over de krydder som ligger i Jesu Kristi navn. Hvis du ikke har det, så er dåpen i seg selv bare intetsigende, sånn som det er rundt omkring i alle menigheter og kirker og forsamlinger. Dåpen er noe intetsigende som ikke er knyttet til noe som har med åndens ordets krydder å gjøre. Når Peter talte på pinn, før de døpte alle disse menneskene, han sa ikke bare omvendt dere løper at døpe Jesu Kristi navn. Det står med flere andre ord. Vittnet at han sa, la dere frelse fra denne perverse slekt, fra denne vanartede slekt. Og de som fikk høre detaljutleggelse av den vanartede slekten, som var den religiøse slekten, de lot seg døpe for å komme ut av det. Det var det som var startskuddet til å komme ut og bli døpt. Veldig, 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 det er sånn må vi ha. Hvis det er et ord i dag som er eggehvit ord, så er det menighet. Menighet, hva betyr det? Hele denne Grimstad-resttiden, som en viss forretningsmann Grimstad kalte for tørrfiske, det var ikke så mye å lese, men i hvert fall så var det møteannonser. Jeg kan jo lese om menigheter og menigheter og menigheter. Men hva betyr ordet menighet hvis du ikke har det salte som gir det ordet den rette smaken? Ja, visst, det er sant. Hva er menighet? Det er Guds. Det er grunnlaget, det er grunnvollen for sannheten. Han sier, Guds menighet som er sannhetens støtte og grunnvoll. Og i den menigheten hvor enhver har den samme oppfatningen, hver må bekjenne, at Gud er kommet i kjød i Jesus Kristus. Priser Herren. Du har sånne for eksempel meningsløse ting. Nå så jeg for fellesmøten som de nå har hatt i Kristiansand, og de har vært samlet i Pinsevegens storstue der, som er Philadelphia, i Q42. Og det er så svært dobbeltsidig reportasje som stod i avisa Norge i dag. Og det var bilder, fullt, det var 1400-1500 mennesker i møten, og kanskje mer på enkelte. De var tett som hagel. Og da er det at de ble intervjuet formannen, en luthersk leder fra en av disse kirkene, som var leder for fellesmøtekomiteen. Og han, og det var veldig at så mye folk, og hadde vært sånn før. Nei, men nå er situasjonen i vår by en helt annerledes enn det var før.
Før var menighetene i konflikt med hverandre, i læremessige spørsmål, og de motarbeidet hverandre, og de fisket medlemmer for hverandre. Så da var det vanskelig å samle folk til fellesmøter. Men vi prøvde så godt vi kunne allikevel å få noen til å komme. Men den gangen var det vanskelig. Men nå, sier han, nå er det noe helt nytt. Det er mange år siden det begynte, og nå ser vi det at vi har ingen lærespørsmål lenger. Vi har ingen lærer som skiller hverandre. Vi diskuterer aldri lære. Vi snakker aldri om lære. Vi går til hverandre, og før var det stige har pinsevennene hentet noen fra statskirka, og statskirka hentet vel ikke noen fra pinsevegelsen, men kanskje fra Jehovas vitner, ikke vel det, men hør nå her at i dag er det ikke sånn som i dag velsigner vi hverandre, og pinsevennene er glad når det er mer folk i kirka enn det har vært tidligere, og kirka er glad når Philadelphia menigheten også, og så videre. Det er sånne ord som vi leser i Johannes 17 som er eggehvite ord, og det er at de alle må være ett. Det er et eggehvitt ord til du definerer med krydder. Hvem er de alle? At de alle, hvem er det? Det er Bibelen definerer det. Og så at de alle må være ett. Ett er et ord som du ikke kan bare henge ut som en annen eggehvite. Ett, det må defineres med ordet salt for å få mening i det. Slik at skrift forklarer skriftet, og det ene forklarer det andre. Halleluja, herre vei Jesus. Ja da. Så, sånn er det, jeg skal si amen. Men Bibelen, det er ord i Bibelen, og noen av oss. Vi opplever stadig at forretter i begravelse, og så er det ord som død. Død er jo et uspiselig ord. Det ene der som umiddelbart er spise ordet død. Bare kommer ordet med tre bokstaver, det er det, og så spiser du det. Det er å spise det for oss. Hvis ikke det krydres med løftene om livet i Kristus. Og fare herfra for å være med Kristus. Hvis ikke, så er det jo fullstendig uspiselig. Det er ingen som liker døde, like kiste under seks fot jordet, noen kranser og så videre, og noen dunk-dunk med tre skeier og mål i kista. Det er jo ingen som liker det. Men når man leser om det som er Bibelens budskap, krydder inn i det, så sier Paulus faktisk død. Det er et velkomstord for meg. Jeg vil heller fare herfra og være med Kristus. Ja. Vi har Guds nåde for forretter i mange begravelser. Jeg tror vi er iblant oss i navn, så har vi hatt 50, over 50 begravelser. Hvor fulle kirker har slukt ordet som er forkynner. Ja. Ja, visst. Fordi at det er som vi synger en sang, og lys over graven en gang. Altså, der er noe som skaper lys litt i det. Det er noe som gir smak til den usmaklige eggeviten. Og det er løftesordet ifra Herren. Halleluja. Så går du gjennom prøvelser, noen av hver her, alle har vært gjennom prøvelser av forskjellige kaliber. Så er det noen ting i livet, og det vet du livet også med, det er noen ting i livet som får en annen smak når de fordøyes sammen med salte tårer. Ja. Når smerten og bedrøvelsen etter Guds sinn, når omvendelsens budskap når inn i ditt hjerte, og du kjenner det sår og det smerter, tilgi hverandre, tilgi som gjør det. Det går inn, så rammer det inn i hjertet. Og så kommer salte tårer ut. Det er noe av det som er best av alt. En dekorerer en omvendelse. Og gjør en omvendelse spiselig. Det er når det bedrøves etter Guds sinn, som virker omvendelse til liv som ingen andre. Så bror og søster, når jeg sier amen her, så la oss ikke falle i vår tid og tro at all denne sukkersøte forkynnelsen er sendt av Gud. Nei. Jeg tror Gud trenger å sende noen ordentlige salt. Salte predikanter inn. Med det salt, ikke for å såre og fornærme og hele eddikesåret, men den salte som jeg har vært inne på her, som Gud gir. Alt skal ikke svelges liksom i møtene, men jeg ser honning for å få det ned. Det er mennesker de som er utvalgt. De tar imot den siden som hører til salte. I Romerbrevet 16, avsluttende verset. Romerbrevet 16, vers 18. Hold øye med dem som holder tvedrakten og anstøtene mot den lære som dere har lært, og ga veien for dem. For de
De, sier han, som med sin søte tale og sine fagre ord dårer de enfoldiges hjerte. Søte ord og fagre tale. Dårer de. Og det er nøyaktig det som verdens viseste mann Salomo sier i sitt 7. kapittel. Han sier om skjøgen som lokker denne uerfarne gutten inn i skjøgeræret sitt. Med sine søte ord lokket hun ham. Men når det er fullt av mennesker da, som trenger alt annet enn å søte, religiøse og lokkende ord. De trenger det salte som setter Bibelen i den rette sammenheng. Slik at skrift forklarer skrift, og at det ene må kombineres med det andre for å få den næring som vi trenger. Derfor er det sant det som vår kjære broder Jobb, han skriver her at han ikke har noe av den serveringen. Hvem kan vel ete det som ingen smaker i? Uten sant, eller er det smak i eggehvite? Det byr meg imot å røre ved det. Det er for meg som utskjemt mat. Hadde du og meg begynt å gå i mange av de andre forsamlingene, jeg sier ikke at det ikke er noe godt her og noe godt der. Men hadde vi begynt generelt å gå i de andre forsamlingene, så hadde vi sagt det samme som Jobb. Hvem kan ete og røre ved det? Det er utskjemt mat. Det er eggehvite uten salt. Det er ikke noe som overhovedet passer for en åndelig gjenfødt menneskesak. Ja, det var min lille hilsen til dere her i kvelden, til dere som sitter der ute og lurer på denne merkelige terkelsen som preker fra Jobbs ord på den måten der. Men uansett hvor langt nede, uansett hvor du angrepet er til sjel og ånd og legeme, så pass på at ikke du er syk i gommene, at du ikke er syk i smaksorganene. Altså, jeg er syk all over det hele, bortsett fra tannkjøttet, bortsett fra hinnen inn i kroppen, hinnen inn i munnen, sier den er frisk, og det var den han trengte, og det trenger vi i vår tid. Vi trenger at Satan ikke får kontroll over smaksans. Fader, jeg takker deg her i kveld. Takk for at jeg får lov til å bringe disse enkle ord, merkelige ord. Men de står nå i den bok som er innblest av Gud og nyttig til lærdom. Så ber jeg deg, Gud, at vi må lære noe ved dette i denne tiden. Hvor folk i sin store hunger kaster seg over eggehvite uten salt. Kaster seg over ting som ikke stemmer med andre ting. Herre, jeg ber deg i Jesu navn, de som lytter til her og der ute. Herre, at vi må stanse opp i en tid hvor vi vil dø, hvis ikke du sender ditt ord og helbreder. Herre, vi ber deg, send ditt ord. Send ditt uforfalskede ord inn i menighet og kirker, hjem, inn til forkynnerne. Send ditt ord som leger. Han sendte sitt ord og helbredet dem, og reddet dem fra deres grav. I Jesu navn. Amen.